Nemenelo, og velkommen til en ny sesong av Fyll mitt hull. For mens jeg filmer det her, så er jo Rune og Carl, de er på ferie. Og da lurte jeg på om det var greit at jeg kunne fylle et par hull mens de var borte. Og det jeg hadde lyst til å gjøre da, var å fylle et veldig viktig og stort hull som befant seg i Level Up-redaksjonen. Nemlig første sesong av Telltales The Walking Dead. For Lars har ikke spilt The Walking Dead, og jeg vet ikke hvor mye jeg har mast med at han skal få spilt det. Så med en gang bossene tok ferie, så var det, da var det my moment. Så jeg fikk Lars til å laste ned den første sesongen av The Walking Dead. Men det var en til i redaksjonen som heller ikke hadde spilt The Walking Dead, nemlig Frida. Og derfor så spurte jeg om hun hadde lyst til å være med på Walking Dead Fyll mitt hull, og hun sa hell yeah! Så det her er veldig spennende, fordi her er det veldig mange vanskelige valg, og det jeg aller mest vil er at jeg håper mest på at Frida og Lars tar veldig forskjellige valg, slik at vi kan finne ut av hvem som hadde, ja, hvem av de to som hadde overlevd best i en zombie apocalypse, så place your bets. Men før vi ordentlig setter i gang episode 1, så må jeg bare si at Frida, Lars og jeg, vi befinner oss på helt forskjellige steder rundt omkring i verden, og derfor så må vi ta det over Discord. Det er bare sånn det er, så lyden er ikke helt perfekt, men det viktigste er at vi får fylt noen hull. Ok, da bare ringer vi opp Frida og Lars. Si hei, Frida og Lars. Hei, Frida og Lars. Ja. Hei. Hei. Men da kan vi egentlig bare sette i gang med den første episoden, som jeg har helt glemt hva heter. Tror den heter A New Day. A New Day, ja. Den gjør det. A Brand New Day. Det er helt riktig. Og da starter det med at Lee Everett, vår hovedperson, han skal til fengsel. Og klarte dere å finne ut nå, i den første scenen, hvorfor han skulle til fengsel? Jeg kan ikke huske om det var i den første scenen, nei. Men vi får vel vite at han har drept noen. Og jeg lurer på om, har han drept han som kona var utro med? Eller noe ja. I den duren? Ja. For du får ikke vite det i første scenen. Du vet det en del senere, da. Ja, riktig. Mm. For jeg husker det, men jeg husker ikke nøyaktig når jeg fikk vite det. Men kan du finne ut av det i første scenen, altså? Ja, du kan det. Hvis du... Hva er det jeg svarte her, da? Du må svare riktig, ja. Fordi jeg husker jeg ble så forbanna på han der politifyren som kjørte. Jeg bare, Jesus Christ. Og så husker jeg at jeg klikket feil en gang. Jeg skulle svare, men så trykket jeg bare på sånn disse prikk, når jeg ikke sier noe. Da blir stemningen så sjukt dårlig. Jeg var sånn, nei, jeg ødelagt alt. For jeg visste ikke hvor alvorlig disse valgene så tidlig var, liksom. Men hva synes du om stemningen, liksom, til den første scenen her, da Lee sitter i bilen med en politimann? Jeg synes det var veldig kult, siden jeg egentlig ikke helt visste hvor alvorlig det han hadde gjort var, eller om han hadde gjort det. Så jeg synes det var en veldig kul måte å bare bli kastet inn i spillet på. Ja, jeg husker jeg bare ble litt forbannet for at han politifyren indikerer på en måte et eller annet tidspunkt at kanskje du gifta deg med feil dame eller et eller annet sånt, sier han. Og det husker jeg at jeg bare ble sånn her, vet du hva, du får alternativ til å svare liksom fuck you. Men når du sier det, så vil jo ikke karakteren si det. Så du får jo ikke sagt det, så jeg bare, fader da. Han skal jo til og med, han skal jo begynne å nevne en annen artig historie, ikke sant? Av de fangene han har sendt i fengsel. Og da dukker det opp plutselig noe i veien. Og dette er det viktigste valget, er hva du skal si til han, før han treffer det som er i veien. Ingen av de matters, da. Nei, det gjør ikke det. Det er liksom sånn, jeg trykker, og han bare, kom igjen, se i veien, liksom, det er en fyr i veien. For å se hva jeg valgte, så klart, jeg tror jeg trykket noe random i siste sekund, og akkurat da, jeg husker, jeg spilte det hos Lars, jeg satt på sofaen der, og så var det bare han her med han som bare satt og snakket, og jeg tok liksom, hadde litt god tid, null stress, fikk en melding på telefonen, sjekket den, bam, zombie! Jeg satt og så på, og jeg tenkte jeg ville ikke kommentere noen ting, og så sitter jeg liksom og ser at det kommer den sammen, Frida sitter og ser på telefonen, og jeg bare sånn der, skal jeg si noe, skal jeg ikke si noe, og så bare sånn, nå må du se, Frida, det er liksom, nå skjer ting. Så jeg kvart jo sånn, for jeg var ikke forberedt, så jeg trodde jeg burde at jeg fikk enda sånn, med den der, shit, det er noe i veien opplevelse da. Så da var jeg på en måte litt sånn helt, den telefonen var jo ikke opp igjen etterpå da, for jeg innså at dette er ikke et spil, jeg kan ta opp telefonen bare for å sjekke den opp. Og det som er så kult med den scenen nå, er at det finnes jo veldig mange forskjellige fortellinger i det universet her, Walking Dead-universet. Veldig ofte så pleier de bare å kaste oss sånn 3 måneder inn i The Zombie Outbreak, men her får vi liksom se det fra starten. Vi hører det fra radioen til han politikeren, at de driver og varsler hele tiden, men han bare skrur den her, fordi det har ikke noe med han å gjøre. Så vi kan se litt grann hvordan verden er før den går ordentlig under, da.
da våkner jo Lee opp i bilen, og han har jo skadet beinet sitt. Og da ser vi at han, politimannen, han ligger jo død utenfor. Men han har tatt fram en shotgun, og vi finner ut at når vi går ut av bilen så trenger vi nøkler, fordi vi har jo fortsatt, vi er fortsatt i håndjern. Og jeg forventet jumpscare. Den jumpscaren var, jeg har kommentert og skrevet i notatene mine her, obvious jumpscare har jeg skrevet. Ja, ja, jeg var bare forberedt. Born to, altså det var, det, jeg så den komme lang vei, så den ble jeg ikke redd for. Jeg var forberedt på at han hadde blitt zombie, så da var, Men han gjør det så klønt når han skal bøye seg ned etter den shotgun. Altså, i den sekvensen der, som han bare, og jeg måtte gjøre det der 2-3 ganger, tror jeg, i min sekvens, fordi jeg på en måte visste ikke helt hva jeg skulle gjøre. Og jeg begynte, det var så komisk når han liksom bare, bøyer seg ned etter den der dumme shotgunen, og jeg bare, Jesus Christ! Og det var da han feilet på å sette inn den der armoren i shotgunen, sånn. Som jeg kom mot deg, du skal klare deg å skyte den her da. Så prøver du å få inn armor, og så bare får han ikke til. Og jeg sitter bare sånn, er det mulig å være ja, så klønet? Det kommer an da, liksom. Det er liksom, det er litt sånn obvious de tingene der, at det må kløne litt ekstra for at det her skal bli spennende. Men de får det til ganske bra. Jeg synes det er sånn godt regissert, egentlig. Men de får jo det. Får det inn i og får det skutt, da. Så, ja, no yeah. More cop, for å si det sånn. Men det som skjer da, er at dette skuddet, det hører jo mange av de andre zombiene, som også er i skogen. Så det Lee må gjøre da, er at han må stikke av. Og han kommer da til et, han finner et lite hus. Men, ja, men du, før du, jeg vet ikke om, før det, så vil jeg jo gjerne fortelle litt om at når du ser jo en skikkelse i skogen. Ja, det gjør du. Ja, dette hadde du glemt, Nick. Nei, det her hadde jeg glemt. Ja, fordi, for jeg oppdager plutselig at bare, Jesus Christ, det står en person langt unna, og jeg skjønte med en gang at dette er ikke en zombie, fordi den hadde ikke bare stått der. Antok jeg da. Jeg fikk skikkelig sånn frysning gjennom hele kroppen, for det var en veldig sånn creepy opplevelse, synes jeg da. Og da kom vi til det huset. Fordi Lee går jo inn i huset, og han sier jo ting som at, don't shoot, I'm not an intruder, eller one of them. Ja, ja. Og da leter han etter, for eksempel, han trenger jo litt vann og litt mat, og han skrur på en av de der, han skrur på en telefonsvarer som er der, for å høre på meldingene som noen har lagt igjen der. Og husker dere hva som var på den telefonsvareren? Det er vel foreldrene som bor i det huset da, som er vekk på en tur, og legger en beskjed til, det er vel barnevakten til hun jente som er i det huset. Ja, hun gjemmer jo seg oppe i et sånn lite sånn dokkehus, eller sånn, nei, sånn ikke dokkehus, sånn hytte som du liksom har bygd opp i trærne, ikke sant? Ja. Hva kaller man det liksom? Hyttetrehus. Selvbygd hytte, sånn lekehytte, ja. Ja, ja, hun får kontakt med Lee via en walkie-talkie. Den er vel på kjøkkenet, ja, ikke da? Ja, det stemmer. Etter at Lee har igjen vært klønet det, og snublet i blodet som er på gulvet. Han får ikke fred, han. Altså, det er også en ting jeg har kommentert, liksom bare, ja, trynner i blod. Jeg lo høyt når han gjorde det, liksom. Men han får jo kontakt med Clementine. Men så skjer det et eller annet. Mens han snakker med Clementine, hva skjer da? Kommer en zombie. Zombie babysitter. Og i fighten med henne, så er det jo selvfølgelig... trynner han på vei ut igjen. de må ha gjort det der med litt humor i baktanke. Jeg kan ikke skjønne annet, fordi han tryner så mange ganger. Men så er det jo den fighten med zombien, og så kommer jo Clementine litt til unnsetning. Ha med en hammer. Det er enda en morsom sekvens når du dreper hun zombie-dama. Så er det liksom ikke sånn, du slår ikke bare en gang, du får liksom mulighet til å slå liksom igjen og igjen og igjen. Men jeg skjønner, jeg synes likevel at det er en da at han slår henne igjen og igjen, og er jo på en måte litt realistisk da. Hvis du var i den settingen der, så vil du være veldig sikker på at den zombien der er død. Dette er da første gang vi får snakke ordentlig med Clementine. Hva synes du om henne? Hun er så søt. Ja, hun er søt altså. Herregud. Hun har vært igjennom ikke dritt. Ja. Hun har jo på en måte ikke noe valg heller i den situasjonen. Hun har sikkert opplevd en del dritt allerede, siden hun har gjemt seg på den måten hun har gjort. Men hun gir veldig mye tillit til Lee fra første stund. Men det skjønner jeg da, for hun har jo vært alene i evig to dager. Hun har jo bare lyst til å finne foreldrene igjen. Ja. Så Lee bestemmer seg for å ta vare på Clementine, slik at hun kan finne foreldrene sine. Og da får vi det første store valget i episoden. Og det er at enten så kan de prøve å finne hjelp mens det enda er lyst ute, eller så kan de vente til det blir natt. Og da spør jeg Frida først da. Hva var det du gjorde, Frida? Jeg gikk jo selvfølgelig ut når det var lyst. Ja. Det for meg er det en selvfølge, og fordi at du skal liksom gå ut og gjøre ting når det er lyst, og så søker du tilflukt når det er mørkt.
Det er for meg en sånn standard måte å gjøre ting på. Og hva skjedde da? Nei, de gikk, det var vel da de gikk ut på gata, og så fant de noen andre folk, hatt med en bil. Og de var vel veldig skeptiske til Lee og Clementine, og lurte veldig på hvordan Lee kjente denne jenta. Og da sa jeg at han var naboen hennes, som bare prøvde å hjelpe henne. Gjorde du det samme valget går, Lars? Nei. Jeg gikk ut, for det, her hos meg skjedde det jo helt andre ting. Jeg gikk ut om kvelden, og vi møtte jo en sånn politibil. Jeg møtte en politimann, og muligvis flere folk, som drev å lette etter en kompis eller noe sånt, tror jeg. Og de spurte meg om samme ting da, spurte om vi kjente hverandre, og jeg sa vel at jeg var babysitter eller noe sånt, tror jeg. Jeg mener å huske at jeg svarte det, eller just some guy, kanskje. Men det endte i hvert fall med at vi måtte stikke fra stedet, fordi plutselig så kom jo han kompisen som selvfølgelig var en zombie, og da måtte vi, jeg tror vi måtte dytte noen biler og noen greier, jeg husker. Nei, vi kjørte kanskje gjennom noen biler. Ja, for det jeg møtte på var jo han Sean og kompisen Chet, hva det var det hette. Da er vel han som er zombie, var zombie hos deg, tror jeg. Og det var da, hos meg så kom det masse zombier, og disse to her stod og prøvde å skubbe vekk noen biler, sånn at jeg kunne kjøre av gårde til gården, til faren til Sean, er det vel? Så da hjelper jeg dem med å skubbe vekk ting sånn at jeg kunne være med i bildet til den gården. Ja, fordi uansett hva du gjør, så havner du hos The Green Farm, som blir eid av Herschel Green og resten av familien. Og det er litt kul, for han er jo en ganske viktig karakter i tegneserien og tv-serien. Og han sier at han kan fikse beinet til Lee, noe som er helt greit. Og hva syntes dere om Herschel? Han virker veldig, han er en veldig hard person. Skeptisk til fremmede, men jeg vil jo ha, si at de kan være på gården og sånne ting. Men han virker veldig naiv i den graden at han tror at gården hans kan motstå hva som helst, mens Sean prøver å forklare faren at dette er skikkelig bad. Jeg synes han var skummel, creepy as fuck. Det var liksom, jeg var sikker på at han var liksom, han var alt annet enn han var skeptisk, tenkte jeg. Og bare, han sier og utgir seg for en ting, men han tenker og gjør kanskje noe helt annet. Og da er det neste dag, siden Clementine og Lee fikk lov til å overnatte på gården, og da møter vi på en annen familie, som også er på den samme gården, og da møter vi da på Kenny, og kona Katja, tror jeg det var, Katja. Ja, Katja. Og sønnen deres, Duck. Og da dukker han der Sean opp og sier at vi er nødt til å forsterke gjerdet, ikke sant, siden disse zombies, de kommer til å ødelegge gjerdet vårt med en gang hvis vi ikke gjør et eller annet. Og da får du mulighet til å gå litt rundt omkring på gården og bli litt bedre kjent med resten av den familien. Og fant du ut noe spesielt da? For hun sier at hun er veterinær med, er det smådyr og ikke hester? Eller motsatt? Nei, jeg tror det er smådyr og ikke hester. Ja, for hun kommenterer veldig det tydelig at jeg tar det og ikke det. Og så snakker dere mer med Kenny. Han har veldig sånn stor, tror jeg, at det militære skal fikse opp det her. Ja. Og da sier han at hvis det ikke skal funke, så har han en båt, så de kan stikke til. Ja, se med. Han vil leve på båten. Ja. Katja, han mener Katja, jeg tror kanskje jeg er helt enig, men de har en båt. Men plutselig så hører vi noen skriker. Hva er det som skjer her? Zombies. Og da kommer du i en situasjon hvor du får et valg. Jeg gikk jo umiddelbart for å redde kidden, for jeg tenkte han voksne klarer seg i hvert fall noenlunde selv. Det viser seg jo at det stemte jo ikke. Så han sånn ligger jo der og kaver ved dette gjerdet med en zombie som holder han i beina og sånn. Jeg tenkte at her har vi to folk som skal prøve å hjelpe oss videre i zombie-apocalypse. De har enten ubrukelige Duck eller Sean som kan faktisk være nyttig. Så jeg valgte å prøve å redde Sean, som har ingen forskjell, fordi at Sean enda får dø uansett. Fordi det er vel han, Kenny, går og springer bort og tar med seg Duck, og Sean dør. Stakkars Sean. Og dette tar Herschel veldig tungt. Og den store forskjellen er da at dere blir jo kastet ut av gården, men hvis du endte opp med å liksom prøve å redde Sean, så vil han si da at, vel, i det minste så prøvde Lee å hjelpe til, men Kenny bare lot den dø da. Jeg fikk kjeft som fy. Men så, går vi videre. Ja, fordi gruppa drar da inn til byen, men så går den plutselig tom for bensin. Og da viser det seg at hele byen er jo, det er plutselig veldig mange zombier der. De møter jo på noen andre folk som hjelper dem og drar dem inn i en butikk. For meg så synes jeg den scenen der gikk veldig fort.
jeg syns jeg fikk ikke helt med meg på en måte helt hva som skjedde før jeg plutselig sto inne i en butikk og kranglet med masse folk. Jeg syns den overgangen der er så sjukt bra. Du er liksom, ja, det er på en gård, og så dør Sean, og så bare bam, du er i en butikk og krangler med masse folk du aldri sett før. Disse nye folk også mener at Duck har blitt bitt og bør drepes med en gang. Spesielt ja. Han eldre mannen som heter Larry. Larry er det. Ja. Som er, han er sint. Og så kan du jo begynne å krangle deg tilbake nå. Jeg valgte å krangle deg tilbake igjen. Ja. For jeg tok en veldig annen lead enn det Frida gjorde, så det var ganske gøy å se på. Fordi Frida var litt mer sånn der kjeftet tilbake, mens jeg var litt sånn, prøvde å liksom chill out, dette her går bra, la oss liksom sjekke det ut. For jeg tenkte sånn der, det må jo kunne gå an å sjekke den kiden, om han er bitt eller ikke. Frida var no mercy der, det var yes. Likte jeg. Men det var jo, oppi det hele så står jo Clementine og skal på do. Og jeg prøvde jo å være litt sånn der, ja, bare vent litt grann, mens Frida, når Frida valgte den der, ja, just go, så husker jeg så godt hvordan Lee bare, liksom, ja, han var så sint! Og jeg bare, jeg var sånn, Jesus! Jeg var forberedt på liksom, enten det er sånn, nei, du er nødt til å vente her, liksom, ja. Eller, ja, jeg bare går bort, liksom. Men det var jo omvendt, for liksom, jeg bare går på og sier, ja, bare gå! Det var egentlig bare, ja. Han var jo forbannet på at hun jeg skulle gå på do, liksom. Ja, jeg ble satt ut litt av det, altså. Stakkars Clementine! Ja, hva har hun gjort hvis hun skulle gå på do? Når hun selvfølgelig skal gå på do alene, så er jo det som å sende en eller annen person i en skrekkfilm et eller annet sted som går alene. Du skjønner jo at det kommer til å gå gærent. Mm. For der var det en zombie. Ja, det er det, altså. Og stakkars Lee detter igjen. Ja. Ja. Ja, ja. Og så man detter og blir slått i svime. Jeg bare, var det så ille? Det er jo litt hilarious, men han kom jo Clementine til unnsetning da. Og det er jo viktig i hvert fall. Men under alt dette oppstyret her, så skjer det et eller annet med Larry, fordi han har litt dårlig hjerte. Ja, da skjedde jo når jeg begynte å krangle litt tilbake igjen, så datt Larry litt sammen. For han har jo problemer med hjertet, og de trenger nitroglycerinpille, som er i apoteket de er i, for det er ikke bare en vanlig butikk dette her, men de er nødt til å komme seg inn bak gitteret. Og da trenger de en nøkkel som de ikke har. Da kan jeg altså bare si hva alle, navnet på alle karakterene som er her, for det er jo en del i den gruppa her. Da har vi Lily, som liksom er sjefen for den gruppa, og faren Larry, som sliter med hjertet. Og så har vi Doug, og så har vi Carly, som har den pistolen, og så har vi Glenn. Da sier jo Glenn at han kan gå ut og prøve å finne litt bensin til bilen, og da gir Lee den ene walkie-talkien til Glenn, tilfellet skulle skje et eller annet med han. Det kommer helt sikkert ikke til å skje noe gærent da, hvis han får den ene walkie-talkien. Nei, sant, det kan jo umulig kjenne for galt da. Ja, fordi litt senere så blir Lee kontaktet med den samme walkie-talkien av Glenn. Nei, han er veldig innesperrende på zombier, ikke da? Mm. Så det ja. Som skjer da er at Lee og Carly, de drar ut for å finne Glenn. Så de drar til et motell. Det er en høy med zombier, og en dame som gjemmer seg inn i leilighet. Og da er det liksom spillet sitt første store puzzle, sitt stealth-puzzle. Ja, jeg skulle til å si at det er sånn puzzle-greie der, og jeg knotet litt med det selv. Når Frida satt og spilte det, så kunne jeg liksom ikke si noe om hvordan den puzzlen var, da. Frida har sleit enda mer med den puzzlen enn det jeg gjorde, og den er litt sånn... Jeg fant nemlig en ting ganske fort som Frida ikke fant, som jeg tenkte at dette er jo det som skal fikse det. Den der puta. Men det viser seg at, for jeg tenkte at det var den jeg skulle bruke for å knuse den ruta stille. Men nei da. Du kan ikke knuse i ruta stille. Jeg prøvde på det, men du kan ikke. Men jeg klarte den pusselen etter hvert da. Var litt støkken en liten periode, men jeg fikk tatt ut alle zombierne. Super stealthy. Men når dere er ferdige med det pusselen, så finner dere da denne jenta, som er også en survivor. Men hun har en litt sånn spesiell reaksjon når de finner henne. Sier bare, kom dere vekk. Ikke redd meg, bare liksom. Hun er jo bitt. Ja. Det er akkurat da. Og dette er da det tredje store valget i episoden. Fordi hun ber om en spesiell ting. Hun ber om at du skal ta livet av henne. Ja. Ja, hun vil jo låne gunneren og ta livet av seg selv. Ja, jeg sa nei. Ja, kunne du si ja der? Du kan si ja. Jeg er rimelig sikker på at jeg tok nei. Nå måtte jeg sitte og tenke litt om jeg gjorde det. Men det gjorde jeg. For jeg husker at vi trynet over og datt ned og denne med at hun tar livet av seg fordi hun får tak i den pistolen. Åh. Det hadde jo bare blitt et problem hvis hun hadde fått lov til å leve, for hun hadde jo blitt en zombie. Jeg husker ikke så godt liksom, den scenen der, men vi er ikke over slutten enda. Nei, nei. Er vi det? Nei, nei. Nei. De drar vel tilbake til apoteket? Ja, de drar tilbake til apoteket, og nå er det på tide å finne de nøkla, slik at de kan redde Larry Vett.
Men før det så finner Lee, han finner et rom i dette apoteket. Ja, for det er bakrommet. Ja, for det er noe spesielt med det apoteket her. Ja, for han finner jo, han går inn på bakrommet, eller kontoret der, og der finner han, det er vel en madrass og noe blod som tilsier at det er noen som har vært der. Og så finner han jo et bilde på gulvet, og da skjønner du at de som har drevet dette apoteket her er jo familien hans. Ja, når du skjønner det så er det bare sånn at, oh god damn, og han holder jo helt for seg selv også. Er det ikke hun Carly? Hun er en sånn journalist eller noe sånt. Hun kommer jo inn og konfronterer han med det, gjør det ikke det? Det stemmer. Sier at hun vet hvem han er, og vet at Lee er en morder. Og... For hun er en journalist som har fulgt med på saken. Så lenge han kan være nyttig og for gjengen og er snill, så har ikke hun noe problem med å ha han med. Men hun har ikke tenkt å si det til noen. Og da kan du ta et valg, husker jeg, til det jeg sa. Det liksom det som, ja, takk for at du stod på meg et eller annet. Og da tror jeg husker at jeg fikk opp en sånn her at Carly ville huske at du stolte på eller noe sånt greie. Så jeg føler meg litt sånn fornøyd. Jeg husker, det jeg husker best av det er at etterpå så blir du spurt av Clementine spør meg etterpå om at det hun dama sier med at du drepte noen, er det sant? Eller var det det at prøvde han å spise deg? Og der fikk jeg noe valg som jeg ikke husker helt hva var, men jeg husker at jeg klarte ikke å velge et valg, så når jeg fikk det spørsmålet så endte jeg opp med ikke svare noen ting. Fordi jeg visste ikke hva jeg skulle si. Jeg ble sånn der, skal jeg lyve, skal jeg ikke lyve? Og så tror jeg ikke det var noe obvious valg hvor jeg ikke kunne lyve. Jeg tror jeg valgte it's complicated. Fordi at det var liksom, ja, dette er det beste. Ja, det er jo, det er sånn standard, sånn der, ja, det er komplisert. Det er sånn der, ja. Men det jeg er, håper liksom det der de voksne skal ikke fortelle ungene noe ting sånn, ja, det er komplisert, men akkurat det så var det bare ingen gode valg. Jeg vet, jeg synes heller jeg manglet noen valg der. Jeg ville ha litt mer valg som på en måte kunne gi meg muligheten til å fortelle det, for jeg føler at Clementine har på en måte opplevd såpass mye allerede med barnevakten og tjohei, at hun bare fortjener og liksom, hun fortjener, og kanskje det ville gjort at hun stoler mer på Lee, da. For jeg føler at det forholdet mellom de to kommer antageligvis til å utvikle seg mer, antar jeg. Altså at de på en måte blir, om ikke de blir en slags familie, så føler jeg det på en måte at hun kommer til å bli, ja, de kommer til å bli viktige for hverandre, da. Så, ja. Men så går han vel ut på baksiden av butikken, eller på utsiden av butikken, sammen med han, med Doug. Det er det som gitter. Og ut forbi er det masse zombier. Du finner vel ut at nøklene sannsynligvis ligger på en fyr med apotekklær på andre siden av gata, som da er broren til Lee. Og der knotet jeg så sjukt mye med å finne ut hvordan jeg skulle få ting til å skje. Fordi ingen hadde fortalt meg at jeg skulle finne en sånn her fordømt liten fjernkontroll til en TV som skulle løse liksom hele den der pøsselet der. Og jeg fant ikke den, jeg. Den fjernkontrollen hadde jeg allerede funnet når jeg hadde vært rundt og sett litt ting. Så for meg så var den pøsselen bare super enkel. Når jeg først hadde fått meg den øksa, måtte bare choppe opp låsen og sette på fjernsynet og gå bort og hente nøkkelen. Ja. Etterpå. Det var en trist scene. Han må drepe broren. Eller dobbelt drepe broren. Han var jo død. Yeah. Da får du har fått tak i nøkkelen. Yeah. For tak i pillene til Larry. Ja, fordi når du åpner døra, så går plutselig alarmen. Ja, og zombiene elsker lyd, så da er det på tide å komme seg ut. Ja. Og så får han jo et nytt valg. Ja, fordi det er jo fullstendig kaos her. Og de som sliter mest, det er jo Carly og Doug. De blir angripet av zombier. Og da kommer liksom det største valget i hele episode 1. Og det er om du enten skal redde, ja, redde Carly, eller redde Doug. Ja. Så fikk du tenkt veldig lenge på det valget. Det var rett og slett at jeg følte at jeg ikke fått noe veldig forhold til Doug. Og synes egentlig at hun og Carly var ganske kul dame. Hun har en pistol. Hun kan beskytte seg. Hun kan faktisk gjøre noe viktig for gjengen. Og så synes jeg var litt kul. Så jeg valgte å redde Carly. Ja. Lars, ja. Jeg også gikk for å redde Carly, men jeg angret veldig fort på det valget. Og jeg er helt enig at hun liksom, hun var jo bra for gruppa på veldig mange måter, men samtidig så tenkte jeg at hun var veldig sånn, jeg tror Doug hadde vært en mer artig fyr å ha med. Men etter at dere har tatt dette vanskelige valget, så løper jo Lee ut. Det som skjer er at Larry dukker opp og slår ned Lee. Ja, stemmer. Fordi det ser jo ut som han faktisk dreper han.
Nei, vent, da er det Kenny som ser ut som kommer og dreper han. Ja, fordi Larry slår ned Lee og bare stikker, men så dukker Kenny opp. Ja, og Kenny kommer jo med øksa og fyrer rett ved deg, så jeg bare, oh shit, hva har skjedd med Kenny? Bare, oh my god, they killed Kenny, holdt jeg på å si, men... for der trodde jeg faktisk med en gang at det skjedde noe alvorlig, at du faktisk døde. Jeg vet ikke hvorfor jeg tenkte et lite øyeblikk, men det var en ganske kul scene, måten de filmet den på, og sånne ting. Det var veldig bra resultert for deg. Der får du et inntrykk at du liksom... At de har luska eller pratet seg imellom i bakgrunnen da, funnet ut kanskje at noen har spoilet en dame har spoilet hva Lee egentlig har gjort, og at de liksom bare, ok, vi må bli kvitt han her, han er en drapsmann liksom. Husker dere at det skjedde noe? Skjedde det noe mer på slutten av episoden? Du kan gå litt rundt omkring og snakke med de folka som overlevde situasjonen. Ja, ja. Det er vel Glenn, jeg har skjønnet det. Ja, Glenn. Jo. Han vil jo dra. Ja, han har lyst til å dra tilbake til Atlanta. Og der... Vennene sine, hva så? Ja, fordi det er der han er i TV-serien, har tegneserien. Han er i Atlanta. Og så er det vel... Og Carly hadde jo... Synes jo at Doug var litt søtt. I en kvar han sa jo sånn der parents basement ja, kind of way. Ja, riktig! Å, herregud. Å, ja. That moment. Man setter bare pris på det når det er borte, ikke sant? Ja, det er akkurat det, ja. Og så får vi snakke med Larry, og vi finner ut hvorfor han hadde lyst til å slå ned Lee. Åja. Jeg husker ikke hvorfor. Det er fordi han vet jo. Hvem Lee er. Ja, sånn var det. Åja, vet han det? For jeg trodde han bare ville at han skulle holde seg under datteren. Ja, eller han sier jo det jo, men han, hovedgrunnen var at han visste at Lee er en murderer. Ja. Murderer? Mhm. Og da slutter egentlig episoden med at de setter opp en base ved motellet. Og jeg tror det slutter med at hun ene sier, hva er det verste som kan skje? Ja. Og så går strømmen. Ja, jeg bare, famous last word. De ber om bråk i den sluttsiden han har. Ja. Men hva synes dere? Var det en bra første episode? Ja. Ja. Det synes jeg absolutt. Det var veldig kult. De klarte å få til en god stemning. Jeg likte veldig godt voice actinga. Det var utrolig bra voice acting, og særlig når du gikk rundt på gården der og pratet med Kenny og Katja og Herschel og de der, så følte jeg at det var veldig sånn... Jeg ville ha alle samtalene, for at det ga veldig mye til stemningen av hvordan dette var som faktisk skjedde her. Det ga meg mye kontekst. Ingen sjokkerende valg egentlig hittil, egentlig. Det var ikke noe sånt som jeg følte var veldig tungt å ta, helt enda. Nei. Nei, kanskje det blir verre. Ja, kanskje. Det glemmer ikke å komme meg videre og bare se litt på litt mer sånn konsekvenser av ting nå. Konsekvenser av valg. Hvem tror dere kommer til å dø? Hvem som kommer til å dø? Ja, fordi dette er Walking Dead. Noen må jo dø. Ja, ja, ja. Altså, dette er jo på en måte andre Game of Thrones, er det ikke det? Alle dør jo på et eller annet tidspunkt. Jeg tror jo, Lee og Clementine tror jeg overlever en god stund. Jeg tenker Katja. Ja, jeg vil tippe at noen i den der familien til Kenny og de dør. Men jeg er stygt redd for at det er sønnen som dør. Jeg bare ser på meg at han kommer til å bli støkk litt med i serien litt lenger. Ja, kanskje vi blir støkk med han. Ja. Ja, ellers så er det jo rett og slett bare, kanskje bare Carly dør med en gang. Du har et nettopp redda, og så er det første som skjer at hun bare dør. Men nei, det blir spennende å se hvordan det går videre, dette. Ja.